Hei. Hei. Har du hørt flere rapporten? Ja. Har du hørt det om bil? Ja, sørgelig. Jeg lurer på hvem som skal ta plassen hans. Ja, det et mysterium. Skal du være med? Ikke denne gangen. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Every night and every cloudy day, spread my wings and fly away. I believe I can soar. Try to catch me going through the open door. I believe I can fly. I believe. Kan vi ta heisen opp en gang, bare? Nei! Jeg stoppa! Stoppa, baby! Vi gjorde ingenting! Smiler du? Det er høflighet å smile! Du bare skal stå sånn da! Nei, men... Bare sånn, nei! Du gjør jo sånn... Hei! Du skal stå sånn da! Du skal stå sånn da! Hei! Hei! Skal du feire rapporten? Ja! Skal jeg stå sånn da, eller? Syng det! Slå av!